Resident Evil 4 jo et sånt spill. Da blir man ikke bedre, da. Ikke bare blir du ikke bedre, men altså den mestringsfølelsen din, da. Hvis du ikke greier et område 5 ganger, og så greier du på en 6. gang, ikke sant? Så det sånn, wow, jeg greide det! Ja. Men så greier du det fordi spillet... Fordi bossen står stille i 5 sekunder av gangen, plutselig. Ja, det cheese-fest, liksom. Enten så må du kunne gå inn og aktivt skru deg selv, eller så må det bare være jevnt, sånn at man føler at man lærer å bli bedre. Det som at når du går på skole og lærer matte, så bare tilpasser læreren matten i seg selv, etter hvert som du ikke skjønner det. Det blir ingenting ut av det. Ok, vi tar neste punkt her. Jeg ser at dette blir 2 episoder. Det kjempebra, det, fordi dette synes jeg kjempespennende. Sendetid. Ja, men jeg synes det kjempespennende å snakke om, og jeg tror folk synes det spennende å høre på. Hvis du ikke synes det spennende å høre på, send en melding til nerdelandslaget@gmail.com, hvor du skriver «ikke spennende» i emnefeltet, og så trenger du å skrive det mer. Bruker dere Gmail? Jeg tror dere hadde hjemmeside? Nei, det med vilje, fordi altså, vi har hjemmeside, vi har nerdelandslaget.no, men å redirecte alle til Gmail, for eksempel andreas@nerdelandslaget.no, det så deilig det Google-systemet. Jeg jobber på 60%. Hvor mange melder jeg for? Skal jeg ta en vurdering? Dette jo et legit punkt, men jeg usikker på om det fører til at man kan si derfor var spill bedre før, men det et legit punkt. Punkt 4 fullstendige spillbalansering. Og i grove trekk, mange ting var ikke sånn, men spill var ferdigutviklede og gjennomtestet ved lansering. Uten mulighet for nedlagt. Ta andre avkjøring i rundkjøringen. Så måtte utviklerne sørge for at spillet var så feilfri og polert som mulig fra starten. Nå jo historien i spillbransjen riddled med tilbakefølging av spill og sånt som ikke fungerte ved lansering. Ja. Det stemmer jo at de ikke fikk mer enn det som var på spillet, men det jo fordi det var en begrensning i spillbransjen. Jeg kan love det, at hvis det var på plassene så hadde man gjort det, og man gjorde jo det på Super Nintendo for eksempel. Ja, Nintendo hadde åpnet på NES og SNES og N64 i Japan, men det kunne laste på. Dette bare en urban legend? Eller det sant at for eksempel Donkey Kong 64 fikk sånn controller pack som du måtte følge med til spillet? Fordi det var en memory leak i spillet. Og det var ikke fordi den kontrolleren ga Nintendo 64 mer kraft den tingen du puttet inn. Det var fordi det var en bugfix i den tingen, og spillet hadde ikke funket hvis ikke du hadde. Spillet funket uten, men hvis du spilte i så lang tid, så hadde spillet en memory leak som de ikke fikk fiksa. Og da brukte de den backen i stedet. Altså det var jo 4 megabyte mer minne i den. Det var 2. Whatever. Det var en oppgradering i hvert fall. Og det fiksa jo med 64. Så det stemmer. Altså, det var en... Det så bra, fordi de PR-operatørene de spante jo bare til sånn, dette så bra med spillet, at det må ha mer minne. Ja, derfor må du ha ekstra. Jeg husker ikke fikk mange spill som trente der. Perfect Dark hadde en interessant variant med at hvis du ikke brukte den, så fikk du ikke spille den spillet. Oi! Du fikk ikke beholde en sånn antikert versjon av Perfect Dark hvis du ikke hadde den. Jeg fikk med min i Majora's Mask. Ja, det var det. Min. Rare, ja. Det kanskje Rare bare var elendig på minnehåndtering. Hvorfor det? Hva var det vi snakket om? Jo, vi snakket om at spillet var ferdig med lansering. Og det stemmer jo til en viss grad, men det er en trend i spillet som spesielt i ferd med å endre seg litt nå. Og det er jo det der at early adopters, de beta-testere. Det er en uting av de sjeldne, og er egentlig ikke lov. Sånn forbrukerlovsmessig. Altså et spill skal være sånn som det står på eska når du kjøper det. Hvis det ikke funker, så har du krav på pengene tilbake, sånn egentlig. Aldri er det noen som har testet det skikkelig. I en rettssal, liksom. Nei. Nå ser vi at Ubisoft holdt på å endre litt retning etter fadese på fadese med tidliglanseringer og har betalt for tidliglanseringer. Altså du betaler ekstra for å være beta-tester. Det så utvinnende. Star Wars Outlaws er jo egentlig bare det siste spillet i en lang rekke med sånn bullshit fra
Ubisoft og Assassin's Creed Unity med alle sine horrendous ansiktsbugs i det spillet. Det var verre. Altså, du falt jo gjennom liksom, i flere tider og sånn. Og det er et problem for oss mobilspill som får spill tidlig. Det er ofte at vi får spill uten patch, den er day one patch, ikke sant? Og da er jo spillet i et langt dårligere det er en dårlig forfatning enn det selv folk får på release-dagen. Og da blir det sånn, hvem har anmeldelsen da verdi for? Fordi ingen kommer til å oppleve det du har opplevd. Ikke sant? Så da er det sånn... Ofte får vi jo en sånn liste med known bugs, som er, altså, det er litt kjipt at vi liksom skal sette seg og lese en hel bug-liste før vi starter spillet. Et nylig eksempel her var jo Fruitless fra Freelight til Norge, som jeg fikk en måned før lansering. Men det spillet var jo, det var så buggy at det har en egen knapp for sånn reset der hvor du er i verden, fordi du liksom fast rett. Og så kommer jo, jeg har ikke min anmeldelse fra det, men da det kom anmeldelser, så kommer det en kommentar liksom, ja, men den anmeldelseseksemplaret var en tidlig versjon av noe som kom og dementere. Men det her er jo spillet de har sett ut! Ikke gjør sånn. Og det var jo grunnen til at Idas anmeldelse for eksempel kom etter embargo og etter lansering. Fordi hun tenkte, her er det så mye som kommer til å bli handlet til Day One, at jeg synes det er urettferdig å vurdere basert på denne kopien. Så, men høster jo litt som en sår der da, og Ubisoft er jo i ferd med å høste. Jeg håper flere andre gjør det samme. Det er veldig tydelig når det er en spillutvikler som ikke gjør sånt. Altså, for alle sine feil så er jo Nintendo fryktelig god på å gi ut ferdige spill. Der er det litt sånn fikse ting som burde vært med. Men det er jo sånn som et år med polish på Tears of the Kingdom, ikke sant? Det er 6 jo... år. Hvem er det som på en måte tar seg råd til det da? Det er akkurat det. Men det er jo penger, det koker jo ned til penger. Når jeg tenker på fullstendig spill ved lansering i konteksten spill var bedre før, så tenker jeg jo på Donkey Kong Country. Jeg tenker på Super Mario 3, jeg tenker på Super Mario World, jeg tenker på alle spillene som kom til Super Nintendo som jeg ikke hadde noen problemer med. Og så var det noen spill du kunne, gå gjennom veggen og sånn, men det opplevde jeg nesten bare som en feature. Ikke sant? At det er sånn, kult, vi kan gå til dette området her. Det var jo ikke game-breaking. Nei, det er ikke det. Jeg kan nesten ikke se for meg at jeg husker at et spill på Super Nintendo har nullet ut konsolen. Altså at jeg måtte resette. Nei. Men det skal jo også sies at spill har blitt langt mer komplisert nå enn det de var før. Og det er nesten umulig å gi ut et spill. Jeg tenker sånn, Tears of the Kingdom er jo et filmgreie. Jeg kan skjønne at det spillet ikke har, altså det har nesten ikke bugs som spillet på noen måte. Så måler du det mot Scarlet og Violet, Pokémon Scarlet og Violet. Som basically er samme spill. Altså det er en åpen verden. Du skal ut og fighte mobs, liksom. Og det er det er natt og dag, liksom. Ja, og det er på samme konsol. Men det skal jo også sies at denne PlayStation 64 er og framerates som ofte var ned i single digits. Det synes jeg var helt greit på den tida, for eksempel. Majora's Mask ikke har særlig kontemplert før nå. Og det var fordi det var hardcode til 20 FPS. Sant? Så hvis du skrudde opp i hjemmelater, så skrudde du opp til 60 FPS, så gikk jo alltid 3 ganger kjappere i spillet. Men det er dumt i et spill som handler om tid. For dårlig tid. Nei, dette er kjempespennende. Vi går til det siste punktet for denne episoden, som jo også er et punkt man kan diskutere, altså. Punkt 5. Ingen mikrotransaksjoner, ingen delelse, sier ChatGPT. I forlengelsen av dette så fantes det jo, altså forlengelsen av forrige punkt, at spillet var ferdig med lansering, så fantes det åpenbart ingenting som het mikrotransaksjoner, nærmest vært innhold, delelse eller pay to win. Spillere fikk hele opplevelsen til en fast pris, uten press for å kjøpe noe ekstra for å komme videre. I Arkadehandla, jo mer penger du la på, jo flere ekstra liv fikk du. Så har jeg skrevet her Arkademaskiner har jeg skrevet. For nok en gang skulle jeg gjerne vise den insert point. Insert point to continue. Ja, nå får du se den på YouTube.
Der sitter jo bransjeveteraner og snakker om at kanskje de ikke var så kyniske I sted. Oh yes, de var kyniske. De snakket om at de fikk beskjed fra ledelsen om at 44 sekunder skulle det ta før noen skulle bruke en ny quarter for å komme videre. Så da måtte man finne måter å gjøre at spillerne følte at det var greit å bruke en ny coin hvert 44 sekunder. Så det var dritvanskelig uten at det hørtes urettferdig på en måte da. Så det var utvilsomt mikrotransaksjoner I arkadehaller. Men hvis vi hopper over det kapitlet og går til for eksempel, la oss bruke Super Nintendo da, som et eksempel igjen rundt den perioden. Hva tenker du om det? Gjør det at spill var bedre før? Det ikke var mikrotransaksjoner, ikke DLC? Så jeg jo ikke fundamentalt imot konseptet mikrotransaksjoner. Det jo bare, altså hvis det gjøres på riktig måte, så jo det rett fra det gjør det. Så hvis det kun kosmetisk shit som låst bak eller givende langt innhold, sånn som det seg da. Altså, men det jo ikke mikrotransaksjoner. Nei, men det punktet heter jo mikro eller DLC. Ja, altså konseptet DLC jo kjempeflott. Altså, det ganske mange spill som gir gratis innhold. Masse gratis innhold som kommet etter. Altså, ta Stardew Valley, for eksempel. Og så jo aldri ferdig, stakkars Eric Brown. Men ekspansjonspakka har jo vært en ting I lang tid. Men de jo ofte stand-alone, hvis man går litt tilbake I tid, liksom. Som en oppfølger I stedet. Ja. Så ble det en fikk jo men den det 2010, da, så det ikke så mye. Men det det jeg tenker på som første skikkelig bra delelsen, den Nightmare. Det kan godt hende det kommet noe før, men for meg så var det en strek I sammen. Sånn, det sånn man skal gjøre det. Det var masse sånn gitarrier og sånn. Flere ladepakka. Og så The Sims. Selvfølgelig. Ekspansjonskongen. Det synes jeg helt greit. Kjør på. Og så hvis det etter lansering blir utviklet nytt innhold, så selvfølgelig så skal man ta betalt for det hvis man vil. Men hvis man det var et konsept da det liksom var et DLC på disk. Eller det var sånn som første der du kjører for å låse opp inn som en leder bak disken. Det der det starter, det der skurren. Og det var også ting som ble veldig tydelig I Oblivion. Force Armor var liksom den første outcryen mot mikrotransaksjoner. Men det jo flest ved kosmetisk spill da. Så kan man jo liksom diskutere altså en DLC-pakke tilleggspakke som hvis prisen for høy, det verdt det, men da det blant annet kjøpt da. Jeg synes det låses med det og så forsvinner I all evighet etter at det betalt hele FUT-konseptet der EA kommer og brenner fotballkortboken din hvert år. Og hvis du tar det I den ene hånda, da kan man si I den andre hånda at spill var bedre før. Ja. Det må man kunne si. Og så tar FUT I den ene hånda. Altså hvis man ja, det sant. Men hvis man tar liksom en tid før og en tid etter mikrotransaksjoner, så det jo det at det ikke eksistert, egentlig. Det samme med cheat codes og sånt, som var helt vanlig. Nei, ja, det har stått masse kule cheats. I dag hadde det kostet meg. Det GT. Men jeg har tenkt på en ting under dette punktet. Altså under punktet DLC og sånne ting. Jeg usikker på om både Super Mario World og for eksempel Donkey Kong Country hadde blitt hyllet som fantastiske spillopplevelser av alle spillanmeldere I dag, fordi how long to beat. Å runde Donkey Kong Country 4 timer. Ja. Å runde Super Mario World 5 timer. Og når det står på how long to beat 5 timer basert på mange 100 spillinger. Anyways, 4 og 5 timer gameplay. Og så
år, så runder ikke det spillet på 5 timer. Og det er så mange bonuslevels. Ja, fordi det er jo masse ekstra hvis du bare gunner på til Bowser og kommer deg gjennom spillet, liksom. Og så er det jo sånn, jeg så kritikk av Super Mario Wonder for at det var for kort i noen anmeldelser. Og spill var jo dritdyrt før. Kostet jo, hva da? I tid og penger. Så gratis. For det var egentlig fullt med... Ja. Men ok, siden dere kan godt si at det kostet 1200 i 2024 kroner. Ja, det er jo sant. I 2024 kroner. Yes. Og så spiller du 4 timer, og så er du gjennom. Altså, da skulle jeg ønske meg at det var delelse, eller at det var noe mer innhold som var sånn, men det skal sies at grunnen til at vi ikke kritiserte det var fordi man spilte igjen og igjen og igjen, fordi banene var gøyale, det var hemmeligheter man kunne finne, det var mer innhold enn å bare runde på 4 timer. Absolutt. Men jeg bare mener at terskelen for hva vi aksepterer i et spill har også hevet seg ekstremt da. Sånn innholdsmessig. Og det er et sånt argument, det skjer ofte på internett, at det er liksom hvis et spill bare var 8 timer, så er det dritt, liksom. Ja. Jeg velger å se bort ifra, så snakker sånn. Fordi ikke alle spill, og det henger litt sammen med den der concurrent user shit som vi vil kikke på i dag. Den der hvor mange er det som spiller et spill concurrent samtidig. Samtidig å spille. Men hvis det er altså et single-player-spill, hvis det er ingenting som varer 6 timer. Jeg begynner å bli såpass gammel at jeg vil si ting som spill som greier å runde av litt når de som liksom kjenner sin ja, når det liksom skal bli ferdig. Jeg ser også litt på TV-serien som gjør sånn. Trenger ikke 10 000 milliarder episoder. Se på deg, House. Kunne sluttet av 3 sesonger. Dexter. Lost. Heroes. Ja. Nei, altså serier som blir dårligere og dårligere fordi de ikke slutter å lage det. Ja, det er egentlig det. Ja. Walking Dead. Nei, men jeg tenker at det er noe i dette punktet, DLC og mikrostasjoner på generelt grunnlag, som handler om, som vi snakket om i spillmediets store utfordring også, handler om en slags grådighet og intern og sånt. Ja, men jeg tror det folk egentlig er lei av at det byttes opp i trynet ditt hele tiden. At det alltid er et pengelag. Og der blir jo eksemplifisert voldsomt med nye Call of Duty. For hva er det første som dukker opp på skjermen når du starter Call of Duty nå? Det er en kjøpsknapp for ting som du kan bla deg gjennom. Og så kommer du til hovedmenyen, og der er du rett på kjøpsknapp der oppe. Altså du får jo, det er veldig mange av spillene der som er litt sånn design for og som skal få til å kjøpe mest mulig, som er de pusher for mye. Og når det er liksom inntrykket ditt, så skjønner jeg at det blir dårlig stemning. Og en annen ting, mobilspillsfæren. Ja, det var katastrofe. Ja. Så det er argumenter her for at spill var bedre før, når vi konkluderer etter at ChatGPT har gitt oss 5 grunner. Vi skal få 5 til i neste episode, og en av dem er faktisk enklere tider, som var det du var innom her nå. Det var et enklere liv tidligere. Det var det. Vi skal høre neste episode. Tusen hjertelig takk for at du kom, Erik Fossum. Bare hyggelig. Takk for at jeg fikk den. Takk for at jeg måtte komme. Vi høres igjen neste gang. Hei!
Celsius, so it's probably gonna switch over to snow anytime soon. Will protect us, and you as extensions, as members of this coalition, you would receive. I know it. The Academy would look out for you. They are the ones that stand above all of this, not just physically in towers, but also metaphorically. They look below these petty squabbles and see the true nature of things like delirium. They seek knowledge. They seek to weather the storm, as you will. These civil wars come and go, and those are hurt, but we must weather it. I understand that the Academy is looking into what I believe the main issue is. I don't have time for war and squabbling, and I agree with you. The problem is that the people of Westmar are going to default to that because they may not recognize the threat that is happening beyond the surface. And that is the threat of delirium. So if you're asking me what side I'm choosing the side that is going to try to tell people to band together to deal with the main threat. We've seen something in Shaftburg far worse than what was in Tearhaven and far bigger than Ducks. And it is a problem that, for all we know, Shaftburg isn't even the biggest problem. If Shaftburg was the way that Shaftburg was, what in the hells is happening in Drakenhaven right now? That is what scares me. And that threat is larger than any sort of war that's going to break out between sides not being able to agree on who an heir to the throne is. We need to band together over what we're going to do about delirium. And even then, we're still at war. The Amethyst Academy is a neutral party, but they will fight for delirium. And if you think they won't, then you can tell me that honestly. But they will fight for delirium, which the Illyrians are here to destroy. And that is another cause for war. Which is the right path? I do not know. Both are doing what they think is right, and I can see the value in both. I see no value in these civil wars, but I do agree with you. We need to figure out where these things are coming from and what the delirium is doing to these people. And I think we need to stay focused and not involve ourselves in the politics of mere these greedy fools who chase simple things like money. True power comes from places that we have not yet explored, and I have seen through that keyhole, and I know what's out there. Also, my fingers went through that keyhole, and now they're in a glove.
Unfortunately, these greedy fools are the ones that dictate how our actions can affect what's going on here. I agree. Delirium is at the source of this. We need to keep on our mission, but there's something bigger happening here. We can't ignore it just to look at this smaller problem. We gotta keep it on. We gotta keep it on. Keep it at the forefront, because I've seen enough bloodshed. I've seen enough things that happen when these wars happen. Too many innocent people. So the sooner we can get this figured out, the sooner we can put our attention towards helping to prevent this madness that's spreading over Westmar. Seems likely then that a conclusion to draw is that we are on borrowed time. The Illyrians are on our coattails, seeking to draw people to their cause. We have until the Illyrians decide to start war on Drakenheim to figure out what we can do to stop the flow of delirium in Westmar. I'm just checking if I need to pick up my daughter from school. We need to see River. River's It's in in Transmit. Yeah, we have to head to River. We've met Noodles. We did some stuff. You got me We're not taking laughing a look at at Noodles. I think Come on. I think it's imperative that we try to stay ahead of the Illyrians as much as possible. Yeah, I think we've already left our message here, and we can move on. I think River needs to know what we've learned as well. Okay, so you are going to. So you've decided that you would like to move on from Toddsfeld directly to Dransman rather than linger here. Yeah, we'll stay the night and then we'll leave in the morning. Okay. The evening passes uneventfully, and in the morning, Noodles does meet you for a rather simple breakfast. And she says, try not to worry too much about the Duke and the people here. I'm doing what I can to find out if there's any way to help people. We must remember that for science, we can figure this out, right? There's plenty of people here that, yes, they're suffering, but I'm learning so much about maybe even anything that we can do to help people who are being afflicted in this way. The Duke, yeah, he's suffering. He's going mad. But maybe there's a clue. It's just going to take time for me to figure it out. I think if it's helping people in the long run, it's the more right thing to do. But I can't help but feel guilty about all that's happening here. Oh, sweetheart, it wasn't your fault. What? You're right. It wasn't mine. Your work is imperative, Master Noodles. Please, I hope I can reach out if I have any other questions. Certainly. Rule number 99, whenever given a difficult choice, the option that helps the most people is the correct choice. So the service you're providing here, although many people are suffering, can save many more people. It is good work that you're doing. The Duke isn't much good for it. He doesn't really understand what's happened to the people here in Toddsfeld. Fortunately, though, it seems that it is contained to the water. And at the very least, the people who are getting sick are at least only getting sick. I'm jealous of all the monsters that you've encountered, though. Be sure to bring back a sample for me next time you're through. You can keep that sample of the brain. I have a few others for treats. Say hello to River for me. Absolutely. And with that, you spurn your mounts and take the last and muddy road that follows along the side of the Drain River out
out of Todsfeld and towards Ash Bay in the city of Dransmond. Where there you will meet River and the Von Badens. That's where we're gonna end for tonight. Awesome. Did we roll dice? We did. We rolled a d6, and I think there was a persuasion check somewhere. Yeah, My I dice almost are over gave there. away I can't touch them. Petey's laying on my dice tray. I'll send photos later. he curled right up in it. Very roleplay heavy evening. Got intense. Yeah. Feels like some classic Drakenheim. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. So Was many missing that flares. tension a little bit, you know? Jeez. All Now right. we're into it. Now we're into Now we the gotta meats. murder kings and stuff again. Come on. Here we go. Kill it again. Things are escalating, and now suddenly we have to choose sides. Is this going to be another 52 episodes of Publications? Oh, you may. Good. As always, a massive thank you to Jill, Joe, and Kelly for playing. And awesome. Actually, big hand. Awesome role playing, you guys, tonight. Like, really, yeah, really great. I want to give a huge thank you to Kyle for being in the chat tonight, keeping things real, keeping things awesome, and just being a voice for the Dungeon Dudes during our live shows. And I also want to give a huge thank you to our Dungeon Master, Monty Martin, for being able to run such interesting and nerve-wracking scenes without really diving too much into dice rolling. This is for running the essence of role-playing in Dungeons & Dragons so well. So thank you for all of that. Thank you. Awesome. As always, though, our videos and our live streams are made possible thanks to the incredible generosity of our Patreon community. Big shout out to all of you out there in Patreon land. If you enjoy our work, please consider becoming a patron of our show. You can find it by following the links below or at patreon.com/dungeon_dudes. I think we may have jumped over Joe and Jill. And I there. want to, give a shout out to in our game tonight. We use a variety of incredible assets produced by talented artists. They have graciously given us their permission to use these assets in our street games, but you can use them at your table as well. We encourage you to check out and support these amazing creators. We have Roll20 with the virtual tabletop, Battle Maps by Alex Mandara of Neutral Party and Ross McConnell of 2 Minute Tabletop, custom maps created using Dungeon Fog and Wonder Draft. We have player character artwork by Jeremy Cole, NPC token artwork by Matthias Bourbon, monster token artwork from the D&D 5e Monster Manual and other source books, spell effects tokens by Gabriel Picard, and music by Tabletop Audio. So thank you all, and check them out for your own needs. Of course, don't forget to look at the links below for our Teespring store where you can find all of your favorite Dungeon Dudes t-shirts, including way bigger than ducks, the Dusk Wardens, and of course some classic faves like Frog. Yup, this is Snow Country. Wonder if I managed to park or if I have to remove a lot of snow. All my neighbors are already starting to remove their own snow. Oh joy, it's only 4 months left. Oh, the lights came on. Well, it's actually starting to get really big snowflakes. Snow, I guess that's what you call them. Well, catch you guys later when I'm playing or tomorrow when I'm driving to work. So, yeah, snow-filled country of Norway.